Hallo, velkommen til Roars Peiskos. I dag skal jeg lese et dikt jeg har laget som heter «Kan det bli slik det ble i 1993?» Et nytt utfordrende år er snart forbi. Et vanskelig år, vil nok mange si. Kan det bli slik det ble i 1993, da vi ikke engang hadde hørt om ordet namaste? Et virus har herjet, og et nytt har blitt skapt. Maske- og antibac-leverandører har seiret, mens andre har tapt. Kan det bli slik det ble i 1993, da pandemi ikke eksisterte, og vi kunne dra fra sted til sted? Nå er alt satt på vent, og arrangementer går dunken. Prisene går opp, og det går dessverre utover pengebunken. Kan det bli slik det ble i 1993, da vi gledet oss til vinter-OL, og viruset lot oss være i fred? Vi håpet på mange flere konserter å gå på, men smitten økte, og karantenereglene var vanskelig å forstå. Kan det bli slik det ble i 1993, da vi fylte konsertlokalene til CC Cowboys, De Derre og DDE? Nå dusjer vi annen hver uke for å spare strøm. Av og til skulle man ønske at man våknet fra en ond drøm. Kan det bli slik det ble i 1993, da vi hadde god råd og heller dro på kafé? En god dugnadsjobb vi har gjort for å få smitten ned, slik at vi kan åpne opp for folk og fe. Kan det bli slik det ble i 1993, at 2022 blir året vi lar det gode skje? Takk, og ha en fin jul.